433. En podcast fra Bodø Glimt. Det jo ikke ferdig! Langt over 200 kamper for Bodø Glimt. Han nærmer seg 50 skåringer i den helgule drakta. Han kaptein og bauta i Norges beste fotballag og regnes av fansen som det ypperste, ypperste norsk fotball har å by på. Og så vet vi at han digger taco, han selger hårbånd og er hele Norges brønnøyværing. Ulrik Saltnes, velkommen til oss. Takk, det var veldig mye. Det var vanskelig å forholde seg til alt du sa, men takk. Ja, vi kan jo ta tacoen først, for det har kommet noen spørsmål også fra lytterne våre om dette med taco. Så tenker jeg en fin måte å på en måte sette stemningen fra start av her. Er du så glad i taco som alle skal? Jeg spiser taco hver fredag. Ja. Gjør du det? Rundt. Ja. Uansett? Eller? Ja, altså ikke her, nei. Men hjemme under normale omstendigheter så er taco hver fredag. Det er imponerende. Du holder liksom den norske taco-fredagen, den er heldig. Ja, det er ikke mitt initiativ, det er vel så mye ho hjemme, men det har bare blitt en veldig ok måte å være veldig norsk på. Ikke sant. Marius, skjønner du, som er sør fra denne taco-referansen, som han Ulrik har fått hengende over seg? Ja, altså, jeg har spist en del taco, men jeg blir jo møkka lei det nå innimellom, så... Svaret er nei. Han har allerede svart nei på det spørsmålet, for han skjønner ikke hva du spør om. Jeg er litt interessert. Skal du forklare han det før han fortsetter? Du får fullførelse mange, Marius. Nei, jeg blir bare veldig interessert i å høre hva han har på den tacoen sin, i og med at han klarer å holde den gående. Nei, så har vi vanlig taco, gourmet taco, eller så har vi taco-gryte. Taco er lefse, kjøttdeig, rømme, eller mager kesam, salsamix, ja, hva skal jeg si, tomat, agurk, litt salat, litt ost, og så ferdig. Gourmet, da har du med noe ekstra, chutney, kanskje guacamole. Nacho chips for eksempel. Det går under gourmet. Det er gourmet, ja. Ja, det liker jeg. Og så har du noe som heter, gryte, taco-gryte, Hellstrøms taco-gryte, Bredemo sin gamle spesialitet, som vi nå har adoptert, gjort bedre hjemme hos oss. Det er da egentlig alt du trenger på en taco i en gryte først. Koka lenge sammen, mye gode smaker, eget krydder. Det er den som varer lengst før du blir lei, og det er den vi kjører oftest. Ja, da venter jeg på invitasjon for det stiget. Ja, det gjorde jeg. Og taco-referansen, Marius, det er jo fordi han er fra Brønnøysund, og det er jo den gode gamle vitsen. Taco-vitsen. Taco-vitsen. Den er god. Kan du ta den, du som... Ja, jeg vet ikke helt om jeg kan den utenatt, men jeg tror det er noe sånn som at man sier noe i den duren at man møtte en jenta som spurte om å kunne bli med hjem eller et eller annet sånn, og taco, men jeg fikk bare servert noen sånne kjøttige greier. Det er vel et eller annet i den duren der. Det er ganske presist. Ja. Jeg har aldri hørt. Nei, det er en klassisk nedverdigende vits om brønnøyværinga. Ja, tar du deg nær av det? Litt. Ok, så vi starter her og flirer og har det gøy. Ja, det er jo det er repetisjon. Man blir jo konfrontert med de samme tingene hele tiden. Men det er sånn det. Men dessuten så prater jeg ikke i brønnøyværing lenger heller. Nå har jeg en slags sånn hybrid som ikke noen vedkjennes av. Så jeg er rotløs. Du blir ikke kjeppjaget på gata når du er hjemme i Brønnøysund på juleferie? Nei, jeg er jo ikke hjemme i Brønnøysund på juleferie, så det håper jeg ikke. Men nei, det er bare kritikk å få på den fronten der. Så det er leit. Jeg skulle ønske jeg pratet Finnmark eller noe sånt. Det er mye kulere, men man gjør det beste ut av det man har fått. Sant? Så jeg prøver. Men for akkurat det her vet jeg jo at du har, ikke plagdes med, men du har tidligere takket pent nei til å møte opp på TV-intervjuer og den type ting, fordi at du tenker at den dialekten her trenger ikke folk å
ja. Og måtte få tvengt på seg. Ja, og tryene ikke minst, da. Det har nå blitt mye, mye med. Men jeg hører aldri gjennom noe jeg prater om. Jeg synes det ubehagelig å høre meg selv prate. Og det spesielt dialekt. Jeg synes den støgg. Den veldig støgg. Men blir det her klippt i ettertid? Jeg kan gjøre det hvis du vil. For det også, som pleier å skje, det jo at jeg blir veldig komfortabel i sånne settinger, og så banner jeg mye, mangler på bedre ord. Er det lov? Ja, det tenker jeg. Og nå er det jo da folk har advart også. Så hvis du er var for det, så... trigger warning. Ja, så er du forberedt på det. Ja. Men jeg blir litt overrasket, jeg vet ikke om det var sånn, men jeg synes at Brønnøy-dialekten er... Jeg synes det er bra dialekt, jeg liker den. Jeg kunne gjerne bytte med deg, Ulrik, hvis det var... Det en litt sånn hipster, kanskje. Ja, kanskje. Men du har jo sånn P, det jeg snakket om før, sånn P1-dialekt. Både dialekt og stemme. Det ville jo ikke vært så bra i ditt yrke og liv å adoptere den her. Nei, det tror jeg skulle levet fint med. Ja, jeg satser på det. Du, når vi er inne på Brønnøysund... Det er jo der du er vokst opp, og der du spilte din aller første fotball. Hvordan var det å være ung brøyneværing og glad i fotball og gire på å bli stjerne? Det var veldig, veldig ok det. Altså, jeg tror det er mye bedre en alternativ, og det er å være ung, glad brøyneværing som ikke er glad i fotball. For da handler du fort i alternative miljøer som ikke eksisterer. For det er bare ett miljø. Det er enten så er du idiot, eller så spiller du fotball i Brønnøysund. Så den oppveksten var veldig grei, klassisk småbyoppvekst, vil jeg tro. Så ikke noe spesielt bynedsrikt å melde derfra. Men altså, enten er du idiot, eller så spiller du fotball. Ja, det var jo dumt sagt, så klart. Da får jeg kanskje, det var litt sånn da, det er jo et tilbud, ikke sant? Det er jo sport eller ingenting, det er jo sånn det er småbyer gjerne da. Men det er ikke så mange... Men det betyr ikke at alle som ikke drev med fotball i Brønnøysund var idiot, det var ikke det jeg sa. Nei, det skjønner jeg. Ikke ta alt det sier bokstavlig. Nei, da hadde jeg advart for det også. Ja. Nei, men det er ikke så mange fra Brønnøysund som blir fotballproff da. Det er du og Tor Egil Horn er de jeg kommer på. Ja, Isak. Og Isak selvfølgelig. Ja. Det er dårlig gjort. Ja, det blir mye klepping i den podcasten her. Isak også. Ja, nei, det er ikke, selvfølgelig. Det er jo klart, er du 5000 innbyggere, så det er ikke så mange som blir gode. Det er bare matematikk, da. Nei. Men husker du da du var liten, Tor Egil Horn sto i mål for Glimt, og han er vel fra Brønnøysund. Ja. Var det, nei. Var det en greie? Nei, jeg kan ikke huske det, men... Var ikke han god liksom på starten av 2000-tallet, kanskje? Ja, sto i målcupfinalen blant annet i 2003. Ja, det var ikke vi noe spesielt glad i Glimt, egentlig, i Brønnøysund. Nei. Og Glimt var jo ikke så god heller, da. Nei. Ikke sant, da når du ikke så bredt heller. Så det var aldri noe sånn her... Altså, Tor Egil Horn var et sånt navn du har hørt, men det var aldri noe sånn her... Tor Egil Horn... Altså, var han sjelden i Brønnøysund? Jeg tror ikke han bor i Brønnøysund nå heller. Nei. Så... Det var egentlig mer naturlig å se sørover på den tiden der. Mm. De var jo gode da. De var veldig gode da. Ja, veldig gode. De var det. Ja. Rosenborg og tok også Tor Egil Horn i cupfinalen der. Men det har jeg hørt, jeg har hatt deg på besøk i podcast tidligere, og der du har sagt det, at det var liksom, da du vokste opp, så var Rosenborg, om det ikke var favorittlaget, så var det i hvert fall det laget du følte mest med på. Ja, altså, man ser jo på dem som er best når man er unge, det er jo sånn det er, og jeg tror kanskje litt det samme skjer med Glimt nå da, at en del unge mennesker der ute som er glad i fotball synes jo det er mer stas å se Glimt spill i Europa enn det å se Kongsvinger joss nede i divisjonene, ikke sant? Det er jo bare sånn det er, og sånn var det for oss også når vi var unge. Mm. Det var det. Du, på et eller annet tidspunkt så går jo du også, som alle andre som i dag er fotballspillere i Eliteserien, fra å på en måte ha fotball som en, hva skal jeg si, en hobby til å satse på det på ordentlig, da tenke at det her kan jeg faktisk bli god i. Husker du, Katti, du innså at det her er noe jeg bør og kan satse på? Jeg føler det som var litt sånn fase jo der. Når jeg var veldig ung, så følte jeg, da følte jeg var veldig god, og da følte jeg var best. Det var ingen som var så god som meg. Og liksom det her går strake veien. Og så kommer liksom de 13, 14, 15, 16 års alderen, der jeg egentlig føler at det er flere, altså jeg føler sakka litt akter ut av mannene da. Og føler egentlig ikke at det var så jækla stas med fotball. Og så ble den tent litt igjen, den gristen på midten, slutten av tenårene egentlig. Ja, så det var sånn bølga for min del. Mhm.
Og du gikk jo til Glimt i 2011 og da 2010 på høsten i 2010. Ja. Vent opp. Og da men har du jo vært innom noe prøvespill i Rosenborg og ja, planen var jo Rosenborg og KVT var det vel på den tiden der. Det var en sånn kombinasjon med videregående og fotball. Men det var da når jeg var 15 år, og det følte jeg var litt tidlig for min del å flytte hjemmefra, så det gjorde jeg ikke. Da ble jeg hjemme i Brønnøysund. Ja, ikke sant. To år til. To, ja, det var to år etter vi gikk til Glimt nettopp. Mm. Men da du kom på A-laget til Brønnøysund og reiste rundt i Nordland og spilte fotball, var du da... sånn som du så det den beste på banen og var det åpenbart at her kommer vi til å få en eliteseriespiller om nei, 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 det var det ikke. Og så var jeg veldig heldig også når jeg kom opp på A-laget til Brønnøysund at, at en av de få gode generasjonene var der samtidig som meg. For det første var vi et stort og godt kull i Brønnøysund som kom opp da. For det er jo litt sånn i 20-årene så bor du ikke i Brønnøysund. Du flyttet bort derfra etter videregående og så kommer du kanskje hjem igjen når du 30 eller nå i den duren så jeg var heldig at jeg var med opp et godt kull samtidig som det var veldig mange gode spillere som tilfeldigvis da kom tilbake eller var aktiv i bil da, som vi sier i Brønnøysund på den tiden, Bjørn Arve Lund fra, han har jo spilt i Borint Terje Nøymann har jo vært i Rosenborg og en del sånne eldre spillere som kom tilbake som var veldig gode. Så jeg var veldig heldig og fikk være med på en slags opptur der da. Og på det laget så var jeg ikke best til å bli med, ikke helt tatt. Nei. Men når da Glimt kommer på banen og viser interesse, er det åpenbart for deg at det er valget du skal ta og reise nordover til Bodø? Ja, jeg hadde en beste kompis som spilte på B-laget til Glimt da, som jeg hadde vært og besøkt flere ganger og hadde vært med Glimt på turneringer flere ganger, så for meg så var det ganske greit. Jeg hadde veldig lyst til å ferde til Bodø og hadde lyst til å leve det livet han levde egentlig, så da tok jeg sats og tok mitt siste år på videregående for meg selv på hybel. Ja, hvordan var det? Du er ung da. Ja, man er det, så det tenker jeg på av og til når jeg ser de unge spillere som kommer hos oss, at det er faen med lite man kan når man er så ung. Det var liksom, jeg husker fortsatt det lille krasjkurset jeg fikk i matlaging før jeg skulle være på hybel, liksom bare, sånn her koka du vann, sånn her steika du kjøtt, det er jo sånn, du gjør jo ikke det hjemme når du er på den alderen der, så det var, jeg husker godt man var kastet ut på djupa ganske tidlig, og måtte lære seg en del ting. Ost er veldig dyrt. Mm. Det ante jeg før jeg får stipend, 4000 i måneden, og må klare meg på det. Så det var en utfordring, men jeg tror jeg vokst mye på det. Og det er ganske stor forskjell fra å vokse opp sør på, sånn som jeg og du har gjort, Marius, for da kan du bo hjemme hos foreldrene dine, og du, jeg kunne gå på hvilken skole jeg ville, du kunne spille fotball hvor du ville, uten å trenge å flytte hjemmene ifra. Nordlendingene, de flytta kjempetidlig hjemmene ifra, når de skal ut og gå på videregående. Hadde du klart det når du var 15? Ja, jeg også hadde litt samme reisen som det Ulrik hadde. Jeg flyttet til Drammen også, men det var jo ikke nærheten like langt da, som Brønnøysund til Bodø. Men og gikk siste videregående der. Så jeg husker, jeg også fikk en krasjkurs der, husker jeg ganske tidlig. Men, men det er litt kortere avstander da, sør på. Ja, går fint da når jeg ser med helga da liksom. Ja da, ja. Det er ikke så langt. Men Ulrik, du kom som du til Glimt i 2010. Signerte du kontrakt, A-lagskontrakt med Glimt allerede i 2010? Nei, den kom vel et år senere, tror jeg, i 11. I 2011. Hvis ikke husker helt feil. Ja, det er det det står der rundt omkring i hvert fall. Da forholder vi oss til den. Ja. og du har vært i Glimt siden det. Ja. Det har ikke vært noe, ingen utlån. Du har vært her hele tiden, så du trives åpenbart godt i Bodø. Ja, herregud, det er jo virkelig plantet røtter mine ned her i byen, her i byen, i Bodø i alle fall. Det må vel sies, og i hvert fall nå er jeg noe forlovet, og det bygges hus og hu og hei, så jeg har blitt bodøværing. Det er jo godt å høre. Har du noen gang, før karrieren din, Glimt-karrieren din, vi kommer tilbake til det, men frem til 2017, så var du litt inn og ut av laget.
Og på den tiden her, så vet vi jo, det har vi jo lest i intervjuer med deg tidligere, at ikke alt var rosenrødt, og ting var vanskelig og alt det her, men var du noen gang i tvil om at det var i Bodø og i Glimt, det var lurt å fortsette å være? Ja, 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 det var noe verdt det fra 2012 til 2017, så var man i tvil om det. Så det korte svaret på det er nok ja. Jeg klarte jo aldri å bli noe etablert spiller, og i det hele tatt trivdes egentlig mindre og mindre både i min tilværelse som spiller og personen i Bodø i den tiden der, så det var det, men heldigvis så ble man. Ja, det er vi alle sammen veldig glad for. Før vi rusher fremover i tid her til 2017 og alt det, så kan vi jo snakke litt om helt i starten, altså når du kom til Glimt og skrev A-lagskontrakt i 2011. Husker du noe fra som debuten din? Og ja, debuten husker jeg veldig godt. Den sitter som støpt. Det er russetid, og de fleste som var bedre med på B-laget hadde drukket bra, og mange var utilgjengelige i mai, og da skal A-laget spille bortekamp mot Sortland i cupen. Ja. Første runde, mener jeg. Så da blir jeg med. Til tross for at jeg kanskje ikke ville vært med i april, men i mai så er jeg med. Og da var det Cato Hansen som var trener, vi vinner vel den kampen ganske greit, husker jeg ikke. Og da får jeg spare ett minutt, jeg kommer inn på overtid da. Og så er det corner, og jeg går frem på corner. Jeg skulle ikke frem på corner, men jeg går frem på corner, og jeg skårer mål. Så det husker jeg veldig godt fra debuten. Det har jeg fortrengt, skal jeg si. Det må være en av tidenes raskeste debutmål i Borin. Det må det nesten være. Jeg tippet det tok under et minutt. Ja, og det er altså, selv om det er Sortland i køppen, så er det jo en tellende kamp, så den står den. Ja, vanskelig kamp. Blåbyhallen, det kunstgresset er jo borrelåst der borte, så, så absolutt, jeg tar den. Ja, et minutt på banen, et mål i sin første kamp, Marius, det er... Ja, kudos. Ja, har du skårt? Om jeg har skårt, ja. For Glimt. Jeg har skårt for Glimt. Ja. Skagerrak, Odd borte. Ja. Ja. Limer den nede i hjørnet. Mm. Sarpsborg borte, som venstre bekk. Mm. Ja, det var jo en periode Glimts mest målfarlige bekk. Ja, i tidligere den jinxet er jo fint da. Så fort jeg sa det, så skåret Fred Børre også. Så da... Ja. Ja, men ok, så du debuterte borte mot Sortland i køppen. Ja. 2011 var kanskje ikke det året du spilte flest A-lagskamper for Glimt, men... Nei, en. En. Det ble den ene. Jeg tror jeg. Ja. Men i 2012, ganske mange. 22 kamper for Glimt står det på internett. Ja. Og det var jo en sånn sesong der man havna på kvalik. Tapt mot Ullkisa. Salt og innkast 200 meter inn i feltet fra Kim Holmen. Så 1-0 til Kisa. Ja, det er jo en litt sånn dyster sesong i Glimts historie. Ja. Eller egentlig alle de årene der. Ja, det er mørketida. Det er mørketida. Ja. Hvordan var det å være Glimts spiller på denne? Nei, det var kjedelig. Jeg synes jo det bare var drit, egentlig. Ja. På alle måter. Og... Ja, det gikk, altså, jeg synes egentlig jeg ble dårligere og dårligere fra jeg var 18 år, jeg. Så gikk det egentlig bare dårligere og dårligere, og laget synes jeg også nesten bare ble dårligere og dårligere. Vi hadde jo liksom noen år oppe, men det var liksom, det var et par spillere som var skikkelig, skikkelig gode, og så var egentlig, var det jo bare et spørsmål om tid før det der rakna sammen igjen. Mm. Ja, så, det gjorde du jo alltid. Ja, så det var veldig annerledes enn det nå. Ja. Ja, for nå er det en kontinuitet her som man jo ikke har sett tidligere på samme måten. Så etter at man da ryk for Ullkisa i den mørke, trasige kvalikampen der, ble vel 2-0 til slutt. Det er 2-0? Ja, jeg tror det. Okay. Så jeg ikke husker helt feil. Og, men du spiller 22 kamper, du får ett mål, står det av. Husker du hvem du scoret mot i 2012? Skal jeg tippe Ullkisa? I den kvalikkampen? Nei, det går jo ikke an. En hjemmekamp. Altså, googlet du nå? Ja, nå er jeg på internett her for å finne ut av det. Nei, jeg vet ikke. Tror jeg. Nei, vi må googlinga mi gå for tregt her. Jeg hadde håpet at du skulle ha et langt resonemang nå, sånn at jeg skulle kunne... Ja, jeg har veldig dårlig husk. Noen spiller husker alle kampene de har spilt, og alle spillene de har spilt, men jeg gjør ikke det. Jeg husker generelt veldig dårlig fra fortiden min.
På alle punkter. Så jeg har ikke noen godt tips til. Nei, det er Ullkisa i 2012 på våren der endte 3-0. Ja. Vegard Bråten skåret alle målene. Ja. Så hørte du satt meg opp til å få rett, men det gjorde du ikke. Nei, jeg gjorde ikke det. Skal vi se her. 12 Sarpsborg 2-3 tape på hjemmebane på høsten 14. oktober. Da skåret du 2-2 målet i den kampen. Men det har du glemt. Det har jeg glemt. Det er sjukt. Men 2013 er jo et år der Glimt endelig går opp da, etter at disse mørke årene sånn sett er over. Jan Halvorsen kommer inn, men spilletida de litt, så du halverer antall kamper i løpet av den sesongen der. Var det fordi at du snakket om at du følte at du ble litt dårligere, men var det altså, det kom jo inn en god del gode spillere, og at laget også tok et steg opp, og at det ble vanskelig å henge med? Ja. Ja, jeg tror ikke jeg hadde noe, jeg tror ikke jeg hadde noe problem å henge med de folkene rundt meg i dag, hvis jeg hadde dem rundt meg da. Men vi kan vel begrense til å si at de årene der og det opplegget der var dårlig match for min del. Ja. Det tror jeg vi kan si. Og da er dette er også den perioden der du har det tungt, og jeg vet at det var noen klubber som var, og, eller Glimt var litt gira på å låne deg ut, og det var noen klubber som snusa litt, men det ble liksom aldri noe av noe utlån eller den type ting? Nei, det ble ikke det, og det var liksom aldri noe spesielt, altså, det ble liksom type tilbud der du nesten spiller fotball for veldedighet. Så jeg så vel egentlig ikke noe spesielt gode utveier i det. Du har jo også tatt en utdanning på siden av fotballen, har du ikke det? Jo. Er det en konsekvens av at fotballkarrieren din var litt sånn treg, en treg start, at du ville ha flere ben å stå på? Ja, helt klart. Når man trives dårlig og når man presterer dårlig, så får man jo gjerne litt dårlig selvfølelse og dårlig selvtillit og alt det som følger med det. Og da får man jo fort denne følelsen at man kaster bort et liv, man utnytter ikke dagene sine, og bla bla bla, og da ble jo utdannelse en, ja, sånn sett i ettertid, ganske hyggelig konsekvens av det da. Det var, jeg er jo glad for jeg gjorde det i dag, men det var nok mest på grunn av det. Hadde alt bare gått rett opp, så tror jeg kanskje ikke jeg ville gjort det. Når man snakket om, altså jeg nevnte det i introen her, du har 200, over 200 kamper for Glimt. Jeg mener at det står en eller annen i kontorene på Aspmyra, så står det en sånn pokal av noe slag som du skulle ha fått for at du, jeg lurer på om det var 200 kamper når du passerte det, men den har du bare latt stå der, for du var ikke noe interessert i å ta med deg den. Nei, hva er vitsen? Jeg forstår det ikke. Jeg har to gullmedaljer, jeg har to sølvmedaljer også, som ligger i rotskuff. Så nevøen min drev å slengte dem begge mellom her om dagen hjemme i Bodø, så sånne der ting har ingen sentimental verdi for meg i det hele tatt. Jeg har ingen interesse av å drive og dvele med det som har vært. I hvert fall ikke nå. Kanskje en dag jeg blir litt sånn gammel og sentimental og liker liksom å mimre over det som har vært, men akkurat nå så gir det meg egentlig ingenting. Det er veien som er morsom. Mm. Ja, for det, jeg mener, det var noen som nevnte at da du fikk den pokalen, at du syntes det var noe sånn som, ja, men jeg skal jo forhåpentligvis spille flere kamper. Vi skal ikke stoppe på 200. Det som liksom er det det som ligger bak? Nei, det er jo bare et tall da. Det er jo liksom, har det noen verdi? Er det noen som bryr seg? Bryr du deg? Om at du har 200 kamper? Ja, ja det, eller som supporter så vil kanskje, altså, det sier jo noe om, ja, kanskje når man er ferdig, men ikke nå. Nei, kanskje ikke. Og det er jo liksom, for min del også, så betyr det jo ikke noe. Jeg holder jo på å spille, ikke sant? Det er jo sånn du skal løpe maraton, og så kommer noen og gir deg et diplom etter halvmaraton. Det er jo ikke så interessant. Det er jo liksom og det, altså jeg holdt på å bygge Lego, og jeg koset meg gløgghjel, men i det sekundet jeg er ferdig med Lego-verket mitt, så kommer jo bare tomhetsfølelsen. Så jeg vil bare bygge. Jeg har ikke lyst til å beundre noe verk. Det var en finere. Den tar jeg, den referansen. Der er jeg med. Da traff jeg. Ja, nå skjønner jeg hva du mener. Nei, men til tross da for at du har såpass mange kamper, så er det jo likevel de 4-5 siste sesongene
som mest interessant å snakke om. Så du selv har glemt hvem du skåret mot i 2012, og det kanskje ikke noe vits å bruke så mye tid og dvele med de der årene der. Alle har noe hørt de historiene der. Hvis ikke, så er det bare å google. Det er historier overalt på det greiene der, og det er en brukt opp story. Den trenger vi ikke å ta nå. Trenger vi det? Det kan ikke være noen som på alvor hører på en podcast om Bodø Glimt som ikke har lest et eller annet av tunge tida eller de tunge årene. Nei, det er jeg helt enig i. Det er en godt brukt historie, men ja. Det er interessant og likevel tenke og vektig for å, når vi skal snakke med deg, for å bli enda bedre kjent med deg og høre litt om hva du tenker at skjedde. Hva slags personer kom inn, hva gjorde at ting snudde for deg i 2017, som jeg var inne på i sted. Det føltes jo på en måte som om du kom litt ut av intet. Ja, nei, da blir det repetisjon da. Det er tre personer som jeg møtte i løpet av de fem første månedene av 2017, og det er jo Karline, min forlovede, og det er Kjetil, Norges fotballski nummer én. Og så er det Bjørn Mansverk som ser gjennom mennesker, og som ingenting av det vi har oppnådd i Glimt hadde vært mulig uten. Alle de tre personene møter omtrent på samme tidspunkt i 2017, og mange, om ikke alle, brikker faller på plass for min del på kort tid, og jeg får et fundament for å bygge videre og faktisk utvikle meg, ikke bare som fotballspiller, men som menneske, og jeg blir kjent med meg selv, og jeg blir komfortabel med hvem jeg er, og tør å være meg selv. Ikke bare som menneske, men også faktisk på fotballbanen. Ja. Det skjer i 2017. Ja. Og hvis vi tar den Ulrik som sitter her i dag, og den Ulrik som gikk av banen på Lerkendal etter nedrykket i 2016, og det satt han ved siden av deg, på en måte, hvor stor forskjell er det på mennesket? Så du er jo deg selv fortsatt, regner jeg med. Ja, det er kanskje et spørsmål for andre da, eller for Bjørn kanskje generelt, eller Håvard Sakariasen kanskje som har kjent meg i stund, men jeg tror nok jeg var betydelig mer skråsikker, kanskje på mange måter litt mer selvsikker også, men samtidig som var mye lavere selvfølelse, men overdreven høy selvtillit er jo ofte et produkt av litt lavere selvfølelse, kompensasjon. Vi trodde jeg hadde svaret på alt, trodde jeg forstod hvordan ting var, mens nå forstår jeg at jeg ikke forstår, egentlig. Så, du blir mer ydmyk. Ja, det tror jeg. Håper det i hvert fall. Ja, og liksom forstå litt mer hva som kreves da, og se seg selv litt mer i et realistisk og rettferdig lys. Men når du møter Kjetil Knudsen og Bjørn Mansverk, så regner jeg med at det ikke er sånn at du går hjem etter første møte og bare så altså, alt på en måte, det fikser seg ikke over natta. Det er jo en prosess her. Hvor lang tid tar det før du på en måte igjen finner gleden ved det å spille fotball? Og, for, altså, vi snakker jo om, for de som ikke har vært inne og lest alt, Ulrik, så er det jo, du har jo lagt opp, du har bestemt deg for å gi deg med fotball på ja, et tidspunkt. Ja da, sekken er pakka og klar. Det er bare en gang i året det er inntak til CBS, Copenhagen Business School. Så jeg slo gjerne her litt av tiden min på, en sted for å sitte i kassa på butikk, så spilte jeg fotball for Bodø Glimt. Og da når Kjetil kom inn, så synes jeg ikke det var sånn supergøy til å begynne med, men det som var med han, det var jo at han så jo noe som jeg ikke så selv i meg selv, for jeg har jo gitt opp meg selv, jeg er parkert, jeg er ferdig, jeg er ubrukelig. Mens han var jo litt sånn, nei, altså, bare litt til nå, bare knepte et par hakk til. Han visste jo ikke at jeg var ferdig da, men han bare skru på litt til her, så tror jeg det er masse fotball i det. Ja, sikkert, ikke sant? Men det er ikke noe sånn umiddelbar løsning, mens med Bjørn Mansverk så var det mer sånn, wow, nå må han bare prate med han. Altså, jeg unner alle her i livet en samtale med Bjørn Mansverk, for det er helt rått. Det er et menneske som ser gjennom andre mennesker, og dem finnes det ikke mange av, og dem kan du ikke utdanne. Du går ikke an å utdanne sånne mennesker, fordi sånne mennesker må bare skapes av et liv. Og der har vi en unik ressurs, og straks etter det med tarn, så var det en mer sånn eureka-øyeblikk. For
det hører vi jo gang på gang om Kjetil Knudsen og treningskulturen I Glimt, og at det trenes hardt og intensivt, og det må være... du har også sagt at du ikke så umiddelbart glad I treningen. Du liker bedre å spille kamp. Så det må jo ha vært jækla kjipt å være ferdig med fotball og så likevel måtte gjennom det her treningsregimet til Kjetil Knudsen, eller? Ja, men husk Kjetil også har forandret seg veldig som både trener og menneske siden han kom til Bodø. Han har vært med på den samme reisen og den samme utviklingen som mange av oss andre har. En Kjetil Knudsen I 2017 nok på mange måter ikke til å kjenne igjen Kjetil Knudsen nå I dag. Det ganske forskjellige personer med ganske forskjellige metodikk også, selv om de samme grunnfilosofien nok var I bunn. Så alt var ikke likt da som det nå. Nei. Men du startet jo sesongen, og da det liksom I et påvente av å komme inn på en skole I København. Ja. Så du, som du sier, du spiller bare for å slå I all tid. Ja. Men det går jo bra, både med deg og med laget. Og det må jo ha vært veldig artig å finne igjen den der gleden med fotballen. Ja, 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 det var jo, altså, man fant jo igjen gleden med alt, ikke sant? Alt løsnet jo på en og samme gang, og så I tillegg så blomstret jo kjærligheten I tillegg da, så da ble det plutselig umulig å forlate Bodø. Og alt var bare veldig, veldig, alt var bare bonus, ikke sant? Man hadde sluppet alt, man hadde ingenting å ta opp lenger. Og jo lenger den sesongen gikk, jo mer innså man jo at faen, det slutt på fotball, liksom. Jeg kan jo bli jævla god. Så hvorfor skal jeg slutte? Dette går jo så susa. Så det faktisk litt artig å se tilbake på. Det merker jeg jo nå når jeg blir tvunget til det av dere her, da. Det en ganske artig periode å se tilbake på I livet. Du skåret mål I 7 kamper på rad, tror jeg. Nei, mye mer. Mye mer? Ja, det vet jeg faktisk at det var mye mer enn det. Ja. Det var over 2 siffra. Ok, var det... Det var kanskje ikke det. Var det ved 7 kamper du feil. Tok rekorden, kanskje? På trening. Hæ? Nei, kanskje det Nei, var... Nei, nå, jeg vet ikke. Jeg tar feil. Jeg tenker feil. Ja, ok. Samme av det. Samme, det var mange kamper på rad. Ja, det var ikke egentlig poenget mitt. Poenget mitt var jo at... Ambadou, som var den store stjerna I 2013, 2014 og som for I 2015, han var jo, altså I 2013 da Glimt rykket opp, så var jo han en diamant, ikke sant? Han skåret mål som indre løper og ganske mange mål, men tallene dine fra 2017 jo vel så bra, om ikke bedre enn det han leverte for eksempel, og det sier jo litt om hvor god du faktisk var den sesongen. Ja, takk. Det kort å svare på det. Ja, du, hvis denne podcasten her skal vare så lenge som du vil, så må du svare mer enn det. Nei, spørsmålet egentlig bare om du reflekterte noe over hvor bra altså, sesongen din faktisk var da, I løpet av sesongen. Ja. Nei, det var noe, ikke sant? Man ble tvunget til å ta litt stilling til den fremgangen man hadde, I og med at... Man måtte si nei takk til den skolen der, så måtte man jo på en måte ta litt inn over seg hva man oppnådde og hvor veien kunne gå videre. Og gjennom samtalen med Bjørn også, så ble man jo plutselig litt sånn klar over hvor landet lå da. Og da innså man jo at liksom... Det man oppnår nå, det på mange måter med for halv maskin, altså... Ikke hadde noe grunnlag for å spille den sesongen der, ikke var jeg topptrent, ikke var jeg toppmotivert. Så man begynte liksom, kan man få inn litt av faktorene der da, over tid? Hvor kan det ende da? Fordi det her liksom, det her litt det man gjør på måfå, ikke sant? Så det var mer sånn I den banen man tenkte at, fan, det har vært kult å se hvor det her kan ende. Og så når du da først får dette, du kaller andre gjennombruddet dette, I Glimt, så blir du jo plutselig et navn som supporteren legger merke til, media legger merke til, og så jo det også en faktor inn I fotballkarrieren. Det husker du noe fra hvordan det var å plutselig være et navn man snakket om? Nei, jeg vet ikke om man noensinne liksom tenker at man et navn å snakke om, men jeg kan huske... samtaler man hadde med Bjørn, der det ble påpekt for eksempel at det var veldig, ja, ok, helt meg selv da, når man skulle prate med media, man var litt den der, litt sånn samme syndrom som man hadde når man var ung fotballspiller, man trodde ikke å være helt selv.
Så jeg kan i hvert fall huske den der at en gang rundt mellom her og 2017 at man merker at man er aktuell for mye intervju og man tør faktisk å være seg selv. Og hvordan det igjen genererer mer oppmerksomhet, det kan jeg huske. Men sånn, å være et navn folk prater om, jeg vet ikke, kanskje, ja vel. Det sa han Runar Espioråda, han signerte for Glimt nå. Og jeg snakket litt med han om alle disse sitatene hans og intervjuene hans, og så sier han, ja, det som er at jeg egentlig hater å gjøre intervjuer, men ja. Jeg er god på det på en måte. Ja. Så det blir flere og flere, og sånn har det vel vært litt for deg også. Ja, jeg vet ikke om jeg er så jævla god på det, men jeg har jo opplevd at det er på en måte en del av jobben da, å gjøre intervju. Det er en del av det å være fotballspiller, og det er jo fin trening for ellers livet, og det er fin trening for det som skal komme i livet, så det har jeg på en måte bare akseptert og ønsket velkommen. Og så har jeg jo innsett det da Bjørn sier at du er jo mer interessant jo mer du er deg selv, og jo mer åpen du tør å være. Og alt blir lettere, ikke sant? Jeg trenger ikke å spille noen rolle, kan du bare si det sånn som det er? Og så brenner man seg et par ganger når man sier det, når man sier det sånn som det er, men man er noe bare seg selv da, og det gjør alt mye enklere. Det er ingen som kan arrestere det på å være selv, ikke sant? Så, men hvor god er jeg å gjøre intervju, det vet jeg ikke. Nei, men det er nå i hvert fall, jeg intervjuet deg nå innimellom, og det er alltid jo ok, fordi at du vet, man vet liksom at du leverer da, og det vil jeg tro at også, folk som følger Glimt om det via våres YouTube-kanal eller på TV, eller uansett at man har alltid sett pris på et godt intervju, muligvis alt neste, tror jeg. Takk. Jeg er glad i å prate i hvert fall. Så det er jo bare å slippe meg løs. Så prate. Ja, det er fint. Ja. Etter at en vanvittig sesong 2017 er over, altså Glimt går opp, det er jo rekord på rekord. Det er rekorder som fortsatt står i dag i OBOS-ligaen. Og du og han, Kristian Fardal Opseth, som ble tidenes toppskårer i OBOS-ligaen, dere bodde vel sammen og var gode venner også den sesongen, og han har vel betydd litt for fotballspillet. Ja, han er en ordentlig glad gutt. Herlig fyr å bo i lamme, og en utrolig bra fyr å bo i lamme hvis du har bestemt deg for at du ikke er så god i fotball lenger. For han la veldig godt rette for at vi kan ha et godt liv utenom fotball. Da er han, sånn som de fleste fra trivselsbygda Sogndal, så har han en god kar der. Så han var akkurat det jeg trengte, han nok på den tiden. Mm. Så, men det å bo i lamme en lagkammerat, han gjorde jo en, begge dere to gjorde jo en veldig god sesong, og han bøtta jo inn mål og fikk også litt fart på karrieren sin igjen. Det må ha vært god stemning hjemme hos dere. Ja, det var veldig god stemning hjemme hos oss. Det eneste som var, det var at vi bodde jo, jeg vet ikke hva det heter, altså over der Tigersurskje nå, Sandgata der. Og på den tiden så satt de opp det bygget på siden av det bodde 360 da. Mm. Og de har en sånn maskin når de setter opp svære bygg som liksom hakket ned i bakken. Jeg vet ikke om du forstår helt hva jeg mener da. Den er utenfor det hotellrommet. Den er her, ja. Men se for at den er i hotellrommet. Ja, ok. For det var den tilværelsen vi levde. Og de forholdt seg ikke til etter 7. Det var gjerne 5-4 tida. De tenkte at nå er det greit å komme i gang, for vi har bygget og fullfør. Mm. Så det forpurret litt det siste måneden vårt der. Da. Det var mye å gjøre proppa. Men gikk det utover altså, lite søvn? Det vet jeg at det er viktig for dere som fotballspillere å søve. Og generelt livskvaliteten. Altså, hvis du sitter og durer hele dagen, hver gang du sitter i sofaen i 12 timer, så gjør det noe med et menneske over tid, så gjør det det. Så det var kanskje en medvirkende faktor til at jeg allerede en eller annen gang på høsten flyttet inn med Karoline så tidlig da. Det var ubeboelig der vi var nå. Og da lot du bare han bli igjen der da? Ja, så vidt jeg husker, så gjorde han det. Han ble vel igjen der. Og bygget ble jo ferdig en gang i tiden av det også. Så. Det var etter han hadde flyttet fra Bodø, tror jeg. Ja, men altså, det er forskjell på bygging og bygging. Det er to helt forskjellige ting. Ja, det går kanskje ikke like hardt utover søvnkvaliteten. Nei. Begynner på innsida, jeg vet ikke. Det ble opprykk, Glimt opp i Elitserien igjen etter ett år nede. Og veldig mange hadde trua på at nå blir det fett å være Glimt-supporter. Og det året der er jo et sånn der mellomår, om man kan kalle det. Ny rekord i antall uavgjort, og få seire, få tap, berget plassen i siste serien under på Lerkendal. Det var du som skåret det målet der, var ikke det? Ja, når du sier det så husker jeg. Ja.
Det var du ikke glemt. Nei, det, for det, det er jo litt så stas. Det var familie og såp og stor samling. Og, ja, det, det husker jeg. Ja. Men det, hva husker du fra den sesongen der? For det er jo før, på en måte, suksessen, Kjetil Knudsen, Bjørn Mansverk og alt det her virkelig slår til. Nei, jeg husker det var en veldig utfordrende sesong. Vi var jo veldig selvsikre når vi gikk inn I sesongen. Vi hadde veldig trua på oss selv og systemet vårt. Så møter du litt sånn realiteter. Det stor forskjell på Obos og Elitserien, og du blir utfordret på at det du har lyst til å gjøre hele tiden, det fungerer ikke helt. Og så liksom, ok, hvor mye tør dere å stå sammen og faktisk jobbe virkelig med det samme hele tiden da? Og det klarte vi jo I varierende grad. Og vi var jo på mange måter en langt mindre homogen spillergruppe enn vi I dag. Og vi hadde jo våre utfordringer, men til syvende og sist så vi jo at ikke sant, vi var jo, vi ble jo aldri utspilt. Vi var jo alltid på høyde med motstanderen. Så det var liksom en slags kjennskjøring etter sesongen at liksom, ja, men kan vi bare knekke en liten kode? Så liksom, så vi jo bedre enn alle vi møtte. For nå vi like som alle vi møtte. Så det var liksom litt kanskje den der vi konkluderte med etter sesongen, at vi trodde ikke å være helt tro mot det vi hadde lyst til å være tro på. Men kan vi gjøre det? Kanskje, kanskje vi kan være bedre enn alle vi møtte. Var det sånn at hvis man leder, så ble man litt stresset hvis man lå under, altså at man, hvis det var uavgjort så ble man redd for å tape, at man ikke jaget seg. Ja, ja, for eksempel. Eller hvis man måtte vinne en kamp for ikke rykke ned, så måtte man spille på en sånn måte. Eller hvis det var 10 minutter igjen, så kunne man ikke gjøre det på den måten. Da måtte man slå den der, og så hadde du spillere I garderoben som mente at det var selvsagt, og alle andre som sa noe var gærne, og så hadde du andre spillere som var mer sånn, nei, men kanskje vi bare skal holde den samme hele veien, ikke sant? Så det var... Det var ikke samme gjeng som vi I dag. Nei. Men det ganske likt lag som det laget som rykket opp fra Obos-ligaen. Det var ikke så mange spillere som reiste eller kom til mellom de to årene. Så det et, var det et sånn bevis, eller kallet et bevis, men et møte med at okay, Elitserien faktisk nivået høyere, at det nøtter ikke å på en måte valse, eller ikke an å valse over motstanderen lenger? Ja, det var det jo på en måte, men på en annen måte så beviste det jo også det at du hadde liksom ikke råd til å vakle. Vi måtte dra I samme retning, og vi måtte alle sammen ha trua på den retningen vi hadde valgt. For det liksom, I fotballen så det ikke så utrolig nøye hva som planen din. Det som nøye det at alle gjør den planen, og alle kjenner til den planen, og fullfører den planen, uavhengig av hva som skjer. Det jo det viktigste. Det jo ingen spesiell måte å se bedre å spille på en annen måte. Men den gruppa, som sagt, den, var veldig, den ble veldig splittet etter hvert når vi ble utfordret, og vi tålte ikke helt utfordringen på samme måte da som vi gjør nå. Mm. Det sånn at det lett, når det kommer nye spillere inn, sånn som han Marius som kom foran 2020-sesongen, at når det kommer nye spillere til, så kan man fortelle at sånn det her, og sånn gjør vi det her, og det får du forholde deg til. Men spillere som har vært det I stund, kanskje har mer de skulle ha sagt. Helt klart, helt klart. Og ikke sant, nå vi jo en majoritet hele tiden, som vi kan oppskriften godt, og vi vet at den oppskriften her, den gir bra resultater, folkens, så bare slapp av. Vi hører hva du sier, men vi har en god oppskrift, så det sånn vi forholder oss til det her. Og det jo veldig lett å både implementere og akseptere for dem som kommer inn I tillegg, som vi ikke hadde på den tiden der da. Mm. Så jeg tror det utgjør en stor forskjell. Mm. Og da, det jo etter 2018-sesongen utskiftningene kommer. Da det en del spillere som reiser, og så kommer det nye inn, og sånn har det egentlig vært siden det. Etter hver sesong så det en 3-4 stykker som reiser, og noen som kommer til. En av de som reiste I 2018 var jo José Angel, og vi fått et spørsmål her. Vi kan ta det når vi inne på det, for det Martin Northfarm som lurer på hvor mange som ville omkommet dersom det var en drekkelek I 2017-18 at man skulle ta en shot hver gang José Angel fant deg I mellomrommet. Ja. Han var ganske unik på det. Ja. Og så spilte vi til venstre, for han var jo venstre fot. Så han var jo så utrolig god og bare... Åpne kroppen, Marius. Åpne skuldra mot sin venstre. Og så kutter han tilbake til meg. Da var han jo helt unik. Altså, for en spiller på akkurat det. Jeg helt sikker på at jeg hadde to siffre antall situasjoner I mellomrom. Hver kamp med han.
Så akkurat på det punktet så har jeg aldri spilt med en medspiller som var så flink å finne med, men han hadde jo sine andre mangler som kanskje gjorde at han passet ikke like godt inn I Glimt som dem som har etterfulgt han. Mm. Men han hadde jo en vanvittig sesong han også, for så vidt. Han hadde jo hele laget da I 2017, men det var passningsfoten som var hans fremste styrke med andre ord. Ja, ja, og så var han så rolig og fin og at... Og så hadde han bare løpt også, så hadde han jo vært perfekt I fotballspilleren. Men to siffre antall ganger I en kamp, så sier rundt 10 da, gangen med 30-300 shots I løpet av en sesong. Ja. Det høres hardt ut. Det gutt. Jeg tror svaret på han til han Martin at... Men han var ganske hissig, kanskje? Var han, ja, han var sånn klassisk spanjol. Ja. At det får brist eller bær. Skal du passe med, så ikke jeg interessert I å springe etter det. Så denne duelen her får brist eller bær. Ja, for jeg husker vi møtte Bodø Glimt på komplett med Sandefjord. Fikk ikke helt over 2020, var det, må det ha vært? 2019? Nei, 18 må det ha vært. Ja, høsten. Han var der. Ja, høsten 2019. Ja. Det tror jeg vi må slå fast at han må ha vært der. Ja. Ja, fikk en fik, markert meg på corner. Fikk en laps. Ja, ja nei, han var sint. Ja. Så sa han på Jola. Ja. Stort sett. Ja. Stort sett, ja. Og ja, ikke så god I engelsk, men jeg husker. Nei, kom seg. Ja, kom seg. Godt å høre. Han og flere andre reiste, som sagt, I 2018, og så begynner jo moro, skulle jeg ta å si, 2019-sesongen. Da kom, litt sånn som du gjorde I 2017, så kom Glimt ut fra intet og bare tok hele fotball-Norge med storm. Hvordan var det å være en del av det laget der? Det var gøy. Det var like gøy som det har vært de siste årene. Det var da det virkelig, som du sier, begynte å bli gøy. Og da fikk vi rensket ut en del fotballspillere som var veldig gode, og som veldig gode, men som kanskje ikke, hva vi skal si, glimt god. Og fikk erstatt det med veldig, Håkon Evjen, Jens Petter Hauge, Fredrik Bjørkan, Patrik Berg, virkelig sånne lojale undersått av Kain Kjetil Knudsen sier, som virkelig villig til å legge ned den innsatsen som trengs, og har trua på det vi holder på med. Og da så du jo plutselig at på papiret så var det kanskje ikke like bra fotballag som vi har vært, men herregud hva vi kan oppnå når vi alle drar I samme retning. Mm. Men så skjer det jo noe selvfølgelig med laget, men også flere enkeltspillere, og det også, jeg vet ikke om det var akkurat her da, men at man på en måte, du og Patrik har snakket om det sånn med strandkroppen versus fotballkroppen og den type, det var kanskje mest han som snakket om det, men du var vel igjennom en slags prosess her også på å trene rett? Ja, det ble jo litt sånn en annen fokus på det da I Glimt da, at plutselig så ble det liksom bestemt at ok, jeg liksom ikke bra nok lenger når det kommer til innsats på kamp og trening, kanskje vi bare skal gå for gull, kanskje vi bare skal gå for at vi skal være helt rå på det. Og det liksom, det handler ikke om å springe mest eller oftest, men at når vi skal springe, da skal det faen sprenges. Det var vel egentlig litt det hadde vært bestemt på den tiden der. Jeg vet ikke helt hvem som tog bak det, om det var Ira Nygaard eller hvem enn da, men det bestemte vi oss nå før det året der, og det var kanskje en konsekvens da, av den analysen de har gjort av de uavgjort-kampene våre, så at, at det kunne være en av de måtene vi kunne bekke de kampene I vår favør, og med fasit I hånden, så... Det har funket bra, det har ikke det. Ja, det må man kunne si, men det med å, altså, dere som fotballspillere åpenbart godt trent og I fysisk god form og sånn, men det jo forskjell på å altså, trene til ulike typer øvelser og hva man skal gjøre, og jeg vil tro at det forskjell på den fysiske robustheten, for eksempel en midtstopper og en nettbanespiller, det tatt sånne typer avgjørelser også oppi det her? Nå spør Skjønte ikke jeg. Nei, jeg synes krevende intervjuobjekt også. Ja. Nei, men endrer man opplegget på hvordan du bør trene for å være I best mulig fysisk form til dine oppgaver på banen, og hvordan Marius bør trene for å være best på sitt område? Ja, delvis. Men først og fremst så ble det jo bare stilt helt andre krav over hele fjøla til alle sammen, og til at liksom... Hvis vi skal springe, så skal vi gjøre det sammen. Da skal alle springe samtidig, for hvis ikke, så det fullstendig bortkastet. Altså en fotballspiller, en skikkelig bra fotballspiller, løper 13 kilometer I løpet av en kamp. Og løper 13 kilometer på 90 minutter, det ingenting. Så det jo ikke det som tungt. Det som tungt, det jo virkelig
dundre på når du skal dundre på for å ta det uttrykket der og så og gjøre det sammen. Jeg elsker dette fotballaget!